Med en regntung sommer og en våt start på høsten, opplever bøndene i Buskerud store tap, og flere fortviler. Nei, altså jeg har gitt alle folka mine fri i dag, for det er ikke noe vits i å holde på ut på jordet. Det er bare problemer, og det ser jo ikke ut etter oss. Vi må ut på med traktorer, og det er bare et slit. Så jeg, dette er råttene, ja. Dette er jo varer som skal ligge på kjøl nå frem til januar måned, og dette kan vi ikke kjøre inn i hele tatt. Man kubik går i elva nå, Audun? 100 og... Nei, det er ikke 100 enda. Er det ikke det? Her går 70-75, og så kommer det til å snu på rundt 100. Ja. Sånn som det ser ut nå. Stiger en halvmeter til da? Ja. Der kommer han til å gå over. Hvis han stiger en halvmeter til nå, så ligger det området der under vann. Vi har brukt 20-25% mer gjødsel i år på grunn av alt regnet. Vi, på den kornåkeren vi skal til nå, der blir tapet som jeg må bære rundt 200-220 000. I rent tap på grunn av at vi ikke får gjødsla. Eller får høsta, skal det selvfølgelig være. Er det regn og vannet som er grunnen til det? Ja. Det er regn som er grunnen til det. Men selv om bøndene fortviler, er det likevel noen som utnytter vannmengdene.